mikrofon. Jeg vet, jeg helt forvirret. Vi starter bra, vet du, når mor helt forvirret allerede. Ja, her er jeg. Ja. Det er så sterkt når Jesus er så konkret, når han er så altså han venter ikke til ettermøte med å møte oss. Han er så, altså vi snakker om at vi ønsker å møte Jesus, men han ønsker det enda mer. Han lengter så inderlig etter at vi skal slippe tak i alle våre duppedingser og alle våre greier, og bare si, her er jeg, Jesus. Og når du setter av en formiddag, og noen var jo her i går, og setter av tid til Jesus på den måten der, så er han først. Han var her før du kom, han var med deg, men han var her og ventet på deg og tenkte, åh, endelig, nå, endelig skal jeg få lov til å berøre deg midt i hverdagen. Vi hadde en sterk kveld i går, jeg vil påstå det. Mannen min ringte i dag tidlig, og så sier han, åh, hvordan var det i går? Han ville ikke vi skulle snakke så veldig mye om hvordan han hadde det, men det var sånn, hvordan var det i går? Hvordan var møtet? Det er liksom, det er samtaleemnet hos oss. Det er sånn, når jeg kommer hjem, så er det, hvordan har det vært? Så jeg skulle hilse så mye, dere som kjenner, og dere som ikke kjenner, kan ta imot hilsen dere, for han hadde sikkert vilt det også. Han må bare, og det å kunne fortelle at, ja, vi hadde sterkt møte i går også. Som alltid så er Jesus trofast. Og det var mennesker her som fikk noen sterke møter med Jesus, med den hellige ånd. Men i dag er det i dag. Ny mamma. Ja, i går var det i går. Men vi vil ha mer i dag, sant? Altid mer. Altid mer. Altid sulten, alltid. Jeg er evig sulten. Jeg er som en trostunge. Jeg blir verre og verre og verre. Det er sånn, jeg må bare ha mer. Og jeg husker på et tidspunkt så var det noen som sa til meg at ja, men Solfrid, skal du ha mer nå? Du har jo liksom, nå har det skjedd det og det og det og det og det. Ja, og så, jeg må ha mer. Du blir bare mer sulten av å være sammen med Jesus. Du blir mer sulten, er kanskje et litt merkelig ord, men det er et sånn, det er noe inni deg som ikke kan mettes av noe annet. Det er ingenting annet som kan mette min sjel mer enn å være tett inn på Jesus. Han metter min sjel på en så sterk måte, og ingenting annet er, altså TV-programmer og filmer og alt sånt, og ja, det er sikkert kjempegøy, jeg har ikke noe imot det, men det, for meg er det bare tomhet. Det er sånn, må jeg se på den filmen? Jeg har en 15-åring, herlig jente, og hun er jo frelst og sånn, men hun er jo en 15-åring. Hun har lyst til å se på film, og har lyst til å liksom, mamma, kan vi ikke sette oss ned og se en film da? Kan vi ikke liksom sette, skal se en kristen igjen til og med, kan vi ikke bare se på en film? Og jeg sier, må jeg det? Må jeg sitte her stille i 1,5 timer, kanskje 2, til og med 3, hvis du har Passion of Christ? Må jeg sitte stille og se på en TV-skjerm? Kan vi ikke bare nyte Jesus? Kan vi ikke bare... Så jeg er ikke helt god da, men det er godt at du er her, så vi får litt balanse i gangen. Jeg blir bare mer og mer ivrig. Vi snakket i går om tro, og det er jo et tøft tema, men det er ikke så tøft når du vet at det er ikke din tro du skal stole på i det hele tatt. Det er Jesus som er troens opphavsmann og fullender, som faktisk bor i deg. Så du kan få bruke hans tro, og den kan du få bruke i dag også, uavhengig om du var her i går eller ikke. Så kan du få bruke hans tro til å gripe tak. Og det budskapet som kom nå, ikke la det passere deg. Jeg kjenner på det noen ganger en sånn smerte. Fordi at når den hellige ånd taler, for det er det som skjer, så ser jeg det at det er så viktig at vi gir akt på de ordene. Så hvis det er noen som har lagt merke til det, hvis det kommer et sånt budskap, så begynner Id å virre litt rundt og forbi her, og tenker, hvorfor går hun rundt? Jo, det er fordi hun tar opp tydningen. Og så skriver vi det ned.
Og så gir vi akt på det. Det ikke bare sånn, åh, det var fint pinsemøte, åh, nei, nå var det liksom et budskap her, og en hilsen der, og, og sånn. Nei, vi gir akt på det. Og innimellom så tar vi det fram, og så leser vi det, og så ser vi, ja, sannelig, det, og det, og det. Vi har gjort det over ballangen og sett at det, det var så sterkt. Å bare se hva slags ord som har blitt uttalt over mennesker, over liv og over stedet, og hvordan Gud faktisk utfører sitt verk. Så gi akt på ordet. Gi akt på det. Vi skal se, noen ganger så gjør vi det sånn, sånn som Id prøvde å forklare her. Vi har, det er jo på en måte et slags konsept vi har, så vi, vi har liksom flyttet, for vi kaller det ballangens helg, men vi er jo ikke ballangen. Men det er fordi at vi begynte å ha litt sånne type møter i ballangen, og derfor så kaller vi det på en måte at vi har det på en måte på samme måte. Og jeg tror ikke på kopier, for her, dette er et annet sted. Men det har noe med det at dette, at vi er sammen over mange timer. Vi søker Jesus sammen. Vi betjener hverandre, forløser hverandres gaver, og søker hans nærvær på en helt spesiell måte over 2 eller 3 dager. Og da kommer han. Så mektig. Og det er dette vi på en måte har fått lov til å ta med hit. Og si hjem til meg, ja, men jeg bor jo ikke her, men det kjennes som jeg er hjemme når jeg er her. Vi har fått lov å ta det med hit, og det er jeg så glad for. Vi har også hatt en runde i Metodistkirka i Harstad. Vi har 2 runder, og vi skal ha en til. Ja, i juni. Første helgen i juni, så blir det en. Og hvis vi føler at dette er noe som Jesus har lagt på hjertet vårt, og vi ser jo frukten av det, at det mennesker opplever Jesus i det, så... Ja, vi kommer hit i april, og ballangen i april. Så det er... Men du kan ikke si liksom, for det er noen som sier det, jeg har bestemt meg for at jeg ikke skal komme så ofte nå, for da tenker du, nei, jeg kan komme neste gang. Nei, da kommer du på det møtet som vi er her. Så jeg kan ikke komme hver måned. Annen hver, kanskje. Ja, nei, nå skal vi komme til saken. Jeg må snakke til meg selv. Vi har noen som hoster litt her, men det tåler vi. Halleluja for det. Kjære Jesus. Vi skal inn i skriften. Det står undervisning, men altså jeg er så uryddig at hvis du trodde at du skulle ha sånn der dyp bibeltime, så det kunne ha skjedd før jeg møtte den hellige ånd skikkelig, men det skjer ikke nå lenger. Vi skal til 1. Samuels bok, kapittel 3. Dette er prekna mi, bare hvis det er noe som... Her har vi hele prekna. Hvis jeg er heldig, så får jeg preka halvparten. 1. Samuels bok, kapittel 3. Takk, Jesus, at du våker over ditt ord. Jeg ber, Herre, om at det skal være sånn at det bærer frukt, og at vi kan ta til oss frukt til legedom, til frihet, til alt vi trenger. Og jeg ber, Herre, om at det skal være sånn at denne bekken som går over og blir elver og blir masse, at den skal grave seg dypt. At den skal grave dypt, Jesus, i oss. Og i nærmiljøene våre. I Jesu navn. Amen. Har du finnet i 1. Samuels bok, kapittel 3? Her står det om Herren som åpenbarer seg for Samuel. Og jeg leser i Jesu navn. Gutten Samuel tjente Herren under Elis tilsyn. Herrens ord var dyrt i de dager. Ingen syner brøt igjennom. Så var det en dag mens Eli lå i rommet sitt, og øynene hans hadde begynt å bli sløve så han ikke kunne se. Guds lampe var enda ikke slaknet, og Samuel lå i Herrens helligdom hvor Guds ark var. Da ropte Herren på Samuel, og han sa, «Ja, her er jeg!» Han løp til Eli og sa, «Her er jeg! Du ropte jo på meg!» Men Eli sa, «Jeg ropte ikke! Gå og legg deg igjen!» Og han gikk og la seg. Men Herren ropte enda en gang, «Samuel!»
Samuel sto opp og gikk til Eli og sa, «Her er jeg! Du ropte jo på meg!» Men han sa, «Jeg ropte ikke, sønnen min. Gå og legg deg igjen!» Samuel kjente enda ikke Herren, for Herrens ord var enda ikke åpenbart for ham. Da ropte Herren tredje gang, «Samuel!» Og han sto opp og gikk til Eli og sa, «Her er jeg! Du ropte jo på meg!» Da skjønte Eli at det var Herren som ropte på gutten. Og Eli sa til Samuel, «Gå og legg deg, og blir det ropt på deg, så skal du si, «Tal, Herre, din tjener hører!» Og Samuel gikk og la seg på plassen sin. Da kom Herren og stilte seg der og ropte nå som før, «Samuel! Samuel!» Og Samuel sa, «Tal, din tjener hører!» Og så taler Herren til Samuel om de ting som ligger foran. Jeg fikk noen ord i forbindelse med det her, og for at jeg ikke skulle glemme dem, så skrev jeg dem opp. Så du må tilgi meg om jeg leser, for jeg tenker jeg skal ikke gå glipp av et eneste ord, for det hender jeg får noen ord fra Herren, da vet du. Det hender når jeg hører etter. Man må bare stoppe lenge nok. Jeg har skrivet opp her. Noen opplever at det er en dyp nød i deres hjerte. En dyp sorg og fortvilelse over at ting ikke skjer. De har bedt og kjempet i lang tid, men ser ikke noe skjer. De vet at de er på linje med Guds ord. De lever ikke i synd, og de har myke hjerter innenfor Gud, men likevel skjer ingenting. Det som tidligere var lave sukk har sunket så dypt ned i hjertet at de ikke lenger har ord til å forklare hva de ønsker av Herren. Deres ønsker er ikke for egen del, for noe personlig vinning, men for at Gud skal æres, og at hans rike skal gå fram. De prøver å finne skriftsteder som sier noe om dette, men klarer ikke å finne de ord som gir forløsning og fred. De prøver å søke hjelp hos venner, men disse sier bare, ro deg ned. Ikke vær så fanatisk. Ikke vær så ekstrem. Ro deg ned. Slapp av. Hvil litt. Sov litt. Men uroen kommer. Og stemmen som de ikke kjenner kaller på dem igjen og igjen og igjen. Og Gud kaller, og han gir seg ikke. Gud kaller noen til et dypere fellesskap med seg selv. Gud kaller noen til å legge ned sine egne interesser og gå 100% for Guds rike. Og Gud skaper en lengsel, en nød som går dypt ned i hjertene. Og fra Herrens dype kjærlighet og nåde kalles det ut til dypet i våre hjerter. Kom nær, hør på meg, gå min vei. Jeg vil tale til deg og bruke deg. Kjente du deg igjen her? Den her etter slutt, du har ikke ord. Du vet ikke hva du skal si, du bare kjenner det. Du lengter så det gjør vondt. Herre, jeg må ha mitt mirakel. Jeg må se barna mine, barnebarna frelst. Jeg må se byen min. Jeg må se menigheten min. Jeg må få se deg i mitt liv. Og til slutt så har man ikke flere tårer igjen. Det er ikke noe. Man vet ikke hva man skal si. Man er gått tom. Og man lever ikke synd. Man lever, det er ikke noe grunn til liksom, at det er noe hinder av noe som en slag. Men man forstår ikke hvorfor, Herre. Hvorfor? Og det er noe inne i dypet som bare kaller og kaller. Og det er det her dyp kaller på dyp. Du kjenner i ditt dyp så er det noe som roper Herre. Men du har ikke ord lenger. Og det kaller på dypet i ham. I hans hjerte. Og det er noe som Gud har lagt der. Det er noe som drar deg ifra å leve et overfladisk liv. Der du såkalt bare går på vannet og går på overflata. Men det drar deg ned i det her dypet. Der du ikke ønsker å leve mer i deg selv, men du ønsker bare å drukne i ham.
i hans tanker, i hans vilje, i hans type liv, der hvor det helt andre måter å puste på og tenke på, og du nedsenkes totalt i ham. Du lever et liv på en måte under vann, der du totalt avhengig av ham for å få det du trenger. Noen av dere der. Dere lengter så dypt at ord strekker ikke til. Når dere går til forbønn, så vet dere ikke hva dere skal be om. Og det kommer en predikant og sier at ja, hva vil du vi skal be om? Og så sier du bare, Herren vet. Ikke engang jeg vet. Jeg har ikke ord lenger. Jeg har bedt så lenge. Jeg lengter så dypt. Jeg har ikke tårer. Jeg har ingenting. Jeg bare orker ikke mer. Men Gud, du må svare meg. Herre, ta meg med på dypet av ditt hjerte og vis meg hvem du er. Vis meg din herlighet. Vis meg din storhet. Jeg orker ikke å leve et overfladisk kristenliv med halleluja, hopp og sprett. At det bare sånn at alle sier, ja, som går med deg, ja, halleluja, det går så fint. At jeg orker ikke lenger å leve og late som om jeg fortsatt der hvor jeg var. Herre, før meg tilbake til husets inngang. Før meg tilbake og inn i deg. Og skjul meg i deg. Salme 42 veldig spesiell for meg. Skal vi gå dit? Jeg har snakket om salme 42 her før, men i lys av det her jeg snakker om nå, så håper jeg at den hellige ånd vil vise deg at du på en måte kjenner deg igjen, at du føler at han taler til deg, at det ikke bare er mine ord, men at det er noe han taler i dypet av ditt hjerte. Og jeg skal lese det. Jeg leser fra vers 2. Som en hjort skriker etter rennende bekker, slik skriker min sjel etter deg, Gud. Min sjel tørster etter Gud, etter den levende Gud. Når skal jeg komme og tre fram for Guds åsyn? Mine tårer min mat dag og natt, fordi man hele dagen sier til meg, hvor din Gud? Dette må jeg minnes og utøse min sjel i meg. Hvordan jeg dro fram i den store skaren og vandret med den til Guds hus med fryderop og lovsangslyd, en høytidsskare. Hvorfor du nedbøyd, min sjel, og bruser i meg? Vent på Gud, for enda skal jeg prise ham for frelse fra hans åsyn. Min Gud, min sjel nedbøyd i meg. Derfor kommer jeg deg i hu fra Jordans land og Hermons høyder fra det lille fjellet. Og så kommer det dyp kaller på dyp ved lyden av dine fossefall. Alle dine brenninger og dine bølger går over meg. Så vi kan stoppe der, men du må gjerne lese resten. David, han visste hvordan det var å være på dypet. Han hadde vært på høyden, han hadde vært på fjellet. Han hadde vært å synge lovsanger, han hadde skrivet lovsanger, Han hadde opplevd så mye. Han hadde synket djupt, og han hadde blitt løftet opp igjen, igjen og igjen. Men så var det noe med han som bare sier at, vet du hva, det skyller over meg, jeg orker ikke mer, jeg kjenner meg at jeg drukner i alt som forsøker å kvele meg. Alt sammen, og jeg tenker, er det noe galt med meg? Er det noe med sjelen min? Altså, han ransaker hele sitt vesen, men hele hans indre roper. Det skriker. Etter den levende Gud. Ikke en teori. Ikke noe som bare er fin. En fin sånn foredrag på et langt møte. Hvor det liksom, ja, å Gud er god, og halleluja, og alt dette her. Ja, fantastisk det hvis du synes det greit. Men hvis du vil ha noe mer, så kan ikke det tilfredsstille deg. Vi har alt for mye kosemøter. Alt for mye sånne hvor vi bare prøver liksom sjekker av en søndag. Vi har alt for mye snakk om. Alt sånn der
Altså, det er mye sånn forskjellig, altså, så og så mange punkter til et vellykka liv, og vellykka bønneliv, og vellykka lovsang. Jeg vet ikke alt vi skal ha oppskrifter for alt. Vi har én oppskrift, og det er å leve tett inntil Jesus. Der springer ifra dypet av ditt indre, så springer lovsangen ut, ekte lovsang. Ifra ditt indre så skal det strømme. Ikke bare Hellig Ånd, men det skal strømme takk, det skal strømme lovsang, det skal strømme liv, det skal strømme glede, det skal strømme Guds type liv ifra ditt indre, i dypet. Vi hadde en her for litt siden som vi ba for. Han sleit, han hadde det tøft. Jeg trenger ikke å fortelle hva det var for noe, for det er, at du vet hva det er å slite. Det var tøft hjemmesituasjon, alt. Det var bare, han visste ingenting. Han bare, det var så mye sorg, det var så mye smerte. Men han sto ikke der med det, han bare sto der. Og så skulle han bli bedt for, og vi ba, og han sto der, og han på en måte, han prøvde alt han orket å ta imot da, når vi ba. Vet du hvordan det er når folk ber for deg, og så tenker du, å, jeg må ta imot, jeg må ta, jeg kjenner ingenting, jeg må ta imot. Og han kjempet, for han ønsket så at Gud skulle røre ham. Men han liksom konsentrerte seg, han kunne si, han rynka panna og bare, liksom. Og så sier jeg til ham, sier jeg at det kommer ikke herfra, det kommer herfra. Og han hørte på det jeg sa. Og i det øyeblikket han skrudde av den her oppe, og lot det komme fra hans indre, da brast det noe i ham. Og Guds kraft fylte hele kroppen hans. Og han falt under den hellige ånd. Han ble liggende der sammen med brødrene. Og brødrene slutta seg rundt ham. Og han ble liggende der, og han fikk gråte ut sin sorg og sin smerte. Der innenfor tronen. Og da han reiste seg igjen, så var han klar for å gå videre med Jesus. Det har noe med å la det komme fra dyp. Og la Jesus gå dypt. Skru av hodet. Skru av alt du kan og vet. For Jesus bor ikke der. Han bor ved troen her. Takk, Jesus. Lukas 5. Vi snakker jo om dypere vann, vet du. Ut på dypet. Ut på dypet. Hvorfor vil jeg ha deg ut på dypet? Hvorfor? Herre, hvorfor la du det på hjertet mitt at du skal føre mitt folk ut på dypet? Hvorfor la du det på hjertet mitt? Så føler jeg på en måte at det er noe med det her at vi stoler for mye på det vi kan. På det vi har erfart. På det vi alltid har gjort. På den måten, ikke sant? At det for, liksom, ja, den og den datum, da møtte Gud meg sånn og slik. Og neste gang skal man gjøre det på den måten. Eller vi holder så fast i våre erfaringer. Og våre tanker om hvordan ting skal skje. Men du vet, hvis du legger ut på dypet, uten redningsvest, uten flyteutstyr, uten noe som helst, da kan du ikke stole på noe annet enn at Gud tar hånd om deg. Og det er hans oppdrift som i så fall vil føre deg opp til overflata igjen. Lukas 5. Aldeles nydelig. Vi kan ta fra vers 2 for sammenhengen. Jeg liker ikke å dra vers ut av sammenhengen, men jeg synes det blir så merkelig. Da så han to båter som lå ved stranden. Fiskerne var gått ut av dem, og de holdt på å skylle garnet. Han gikk da ombord i en av båtene som tilhørte Simon, og ba han om å legge litt ut fra land. Og han satte seg og lærte folket fra båten. Da han sluttet å tale, sa han til Simon, «Legg ut på dypet og kast ut garnet til fangst.» Simon svarte og sa til ham, «Mester, vi har strevd hele natten og ikke fått noe.»
Men på ditt ord vil jeg kaste ut garnet. Og de gjorde så, og de fanget så mye fisk at garnet holdt på å revne. De vinket da til lagsbrødrene i den andre båten at de skulle komme og ta inn med dem. Og de kom, og de fylte begge båtene slik at de holdt på å synke. Vi leser litt til. Men da Simon Peter så dette, falt han ned på Jesu knær og sa, Herre, gå fra meg, for jeg er en syndig mann. For redsel kom over ham, og alle dem som var sammen med ham, over fiskefangsten de hadde fått. Amen. Bare så du vet det, så handler ikke det her om fiske. Det handler ikke om fisk. Hvis du er veldig glad i fisk, så er det helt fantastisk. Jeg elsker å fiske, og jeg elsker å holde på med sånne ting. Men her, det handler egentlig ikke om å fiske. Det er en grunn til at Jesus, altså både Fader, Sønn og Helligånd, har bestemt at akkurat det her skal være en av historiene som er tatt med i Bibelen. Altså, det kunne vært så mange fortellinger som kunne vært tatt med. Og den her er tatt med av en grunn. Det er alltid noe dypere. Vi ligger ikke på overflata og vaker. Vi går dypere inn i skriften og ser, hva står det her? Og det er om det her med at Jesus ber dem om å gjøre noe helt umulig. Helt usannsynlig. Som ikke stemmer med måten. Altså, de har fiska i årevis. Her kommer en tømmermannens sønn og skal begynne å fortelle fiskere hvordan de skal fiske. Bare det er nok til at de fleste går ifra møtet. Ja. Der står han da på stranda, og så etter hvert så sitter han i båten og prater, og det er nok av pratmakere. De prater og prater og prater og prater og prater. Og så i tillegg så våger han seg altså da ut på å fortelle dem hvordan de skal fiske også. Men heldigvis så Jesus, han har greie på alt. Absolutt alt. Så i hvert fall så, de har jo da vært, de har fisket hele natten. Det har vært tungt, det har vært tøft, det er umulig. Garnet har de liksom tenkt bare, nei, vet du hva, vi kan bare legge sammen. Vi bare, altså, vi skylte garnet, vi er ferdige med fiske nå, vi orker ikke av en ny aksjon nå, det. Det ble dårlige greier, så vi var skylt garn og har gjort dem klare til neste konferanse. Men så kommer Jesus da, og forteller disse som har holdt på med dette her i årevis, som kommer av fiskeslekt. Fedrene har fisket sammen og hatt båtlag i lange tider. Så kommer Jesus og sier at det legg ut på dyp. Ja, det var jo ikke rette plassen å fiske heller. Absolutt ikke. Ikke der, ikke Genesaret sjø, men legg ut på dypet. Men på ditt ord, sier jeg. På ditt ord, Jesus. På det du sier, så kaster vi vekk alle våre erfaringer. Bare fordi du sier det, så slenger vi vekk alt sammen, og så bare gjør vi det. Og det var ikke bare det at du skulle ta det på grunna. Ja, men der er det lettere å se fisken, er det ikke det? Der kan du jo se en, og der er de som tenker, ja, her er det strømninger sånn, og så kan vi det. De var ikke vant til å fiske på dyp en gang. Men det er en grunn til at Jesus ber dem om det. Fordi at det er på dypet at miraklene skjer. Det er på dypet at ropet kommer. Det er på dypet at du skriker etter rennende bekker. Det er på dypet at du virkelig går dypt inn i deg selv og sier, vil jeg det her? Vil jeg ha det? Vil jeg stå i det? Er jeg villig til å gå på tvers? Er jeg villig om det kommer en eller annen gærne evangelist og sier at det du har gjort nå, det funker ikke, gjør sånn. Nei, der går grensa altså. Der går grensa. Du vet at det er jo folk, jeg skal jo ikke egentlig ta den der, men det er jo folk som mener at jeg har ingenting på en prekestol å gjøre. Rett og slett fordi at jeg har feil kropp, tydeligvis. Jeg vet ikke, altså, jeg tror ikke Gud var så overrasket. Jeg er dame. Det var han som laget meg sånn. Og det er han som har kalt meg, så hvis folk har et problem med det, så får de ta det med han. Altså. Jeg klarer ikke å la være å prate om alt han gjør, ja. Og
Og når noen putter en mikrofon i handen på meg, ja vel, da fortsetter vi å prate, da. Jeg trenger ikke en prekestol heller, for jeg prater overalt. Jeg prater på kjøpesenter, jeg prater på pub, jeg prater i huser, jeg prater på Facebook, jeg prater overalt. Og folk kan bare komme og fortelle så mye de vil at jeg har feil innpakning. Det hjelper ikke. Den munnen min, den klarer ikke å slutte å fortelle om alt han gjør. Jeg klarer ikke å la være, fordi han har fulgt meg, han har vist meg, han har brukt meg, så kan du kalle meg akkurat hva du vil. Ja, jeg har kanskje feil innpakning. Ja, men det får du ta med sjefen, altså. Jeg plager meg ikke et øyeblikk. Men jeg måtte gå dypt også i ordet for å rettferdiggjøre det som han hadde lagt på meg. Fordi at de sa det, folk. Ja, men Solfrid, du kan ikke det, du. Og de sa det til døtrene mine også. Morra, de kan ikke gjøre det. Det er ikke lov, det. Og de så på, og de var, hæ? Ja, men hvorfor ikke? Mamma har alltid gjort det. Altså fordi at eldstejenta mi var 5 da jeg ble frelst. Og den yngste var jo 15, så hun er jo født helt inn i det. Mamma har alltid pratet om det hun ser. Men da måtte jeg gå dypt i skriften. Ikke bare i overflata. Og bare si, ja, skriften sier, jeg er ikke riktig. Du må gå dypt. Du må dykke dypt i ordet. Du må granske skriftene. Du må gå dypt ned. Du må se, hva står det egentlig her? Du må se hvilken skrift det er som forklarer skrift. Hvorfor skulle Gud forandre seg når han i Gamle Testamentet brukte kvinner hele tiden? Og så skulle han plutselig ombestemme seg. Og nå skal ikke jeg ha det som en sånn lang greie. Jeg vet ikke hvorfor jeg gikk dit i det hele tatt. Den er helt gratis. Men det er ikke alltid vi liker innpakningen på den som kommer og sier noen ting. Jesus var ingen fisker, men han kom og fortalte fiskerne hvordan de skulle gjøre jobben sin. Han ga dem til med feil oppskrift. For det var ikke det som var vanlig. Men når Jesus kommer og sier gå på dypet, da skjer det mirakler av det helt umulige slaget. Det helt umulige slaget. De dro altså så mye fisk at de var nødt til å få hjelp av nabobåtene for å få det inn. Som jeg sier, det handler ikke om fisk. Du kan heller si det handler om resultater. Vi vil ha bønnesvar. Jeg er så lei av å ikke få bønnesvar. Jeg er så lei. Altså, jeg har lov å si det. Jeg er altså så utrolig lei av teori og alle disse her tingene. Jeg er så lei av det. Jeg orker ikke flere foredrag. Jeg orker ikke flere bøker. Jeg har ikke noe mot bøker, men da skal du ha ordentlige bøker som virkelig drar deg tett inn til Jesu hjerte. Det eneste jeg vil ha er Jesus. Jeg vil bare ha Jesus. Det er ikke noe annet jeg vil ha. Og i ham har jeg alt. Han er ordet. Han er skriften. Han er under. Han er den han sier seg å være. Så er jeg. Jeg kommer til kort. Men han kommer aldri til kort. Men hvor dypt er jeg villig til å gå for å få det jeg ønsker meg ifra Herren? Hvor langt er du villig til å gå? Det er kanskje ikke alle som kjenner at det er liksom et budskap som det er sånn, åh nei, skal vi liksom, skal vi ombende oss og alt mulig? Ja, det skal du. Overraskelse. Det står det faktisk i Bibelen, så står det omvend dere. For Guds rike er nær. Omvend dere. Og de amerikanske predikantene, de sier jo så voldsomt med sånn buldrøst. Så står det liksom en stor pekefinger, og så roper de ut, repent! Og det høres så voldsomt ut. Men omvendelse handler ikke om, altså, hvis du har gått dypt, hvis du ser på overflata, så ser du, åja, det er jo for syndere det. Ja,
alle syndere må omvende seg om en halleluja, ja, takk søster, altså, veldig bra, og preka godt nå, ja. Hvis du går ned i grunnteksten på det ordet, grunnteksten, det som opprinnelig ble skrevet, så å omvende seg betyr fatt da et annet sinn. Tenk på en annen måte. Endre måten du tenker på. Hvis du tenker, å, det er så smått og dårlig, å, jeg har bedt og bedt, og det når ikke fram, og himmelen er så stengt, så sier Bibelen, omvend deg. Fatt da et annet sinn. Tenk på Guds måte. For i Guds måte å tenke på, så er himmelen åpen. Og han hører alltid. I Guds måte å tenke på, så er alle ting mulig. Omvend dere, fatt da et annet sinn. Det er din jobb. Det er ikke hans jobb. Det er min jobb, og det er din jobb. Tenk på samme måte som han gjør. På samme måte. Så derfor, så med stor frimodighet, så roper jeg ut. Omvend dere. Og jeg sier det like mye til meg selv, for det må jeg gjøre nærmest daglig. For stadig så kommer det et eller annet sånn at, ja, nå er jeg sliten eller et eller annet sånt, og så bare, nei, alt makter jeg, ja, alt, han som gjør meg sterk. Og noen ganger så får du kanskje økonomiske utfordringer og sånne ting, og så tenker du, å nei, og så bare, og så tenker du, nei, tenk, nå har Gud muligheten til å gjøre et mirakel. Å, halleluja, se her, alle de regningene og alt det her, hva har du tenkt å gjøre nå, Jesus? Ja, men det har noe med tenkemåten din å gjøre. Vi fikk en utfordring her for en tid tilbake, som, ja, for meg var det en utfordring, for januar er altså, kan man si, de fleste som har barn og gjeld og hus og alle sånne ting, de vet at januar er en røff måned. Februar blir ikke så veldig mye bedre, sånn stort sett. Og midt oppi alt dette her, så får vi da altså EU-kontroll på bilen. Halleluja! Ja. Så vi sender jo bilen på EU-kontroll, og det er arbeidsbilen til mannen min, den må vi ha. Han pendler, vi er nødt til å ha, den må gå. Og han kommer da tilbake igjen og legger en pen regning på bordet. Den var veldig stor, så jeg nesten glemte å puste et par sekunder. Og da kjenner du at du troa di, den er liksom sånn, den var liksom, åh, halleluja. Dette har jeg ikke tro for. Ikke det helt, ass. Og så, det går ikke. Dette, det går bare ikke an. Og jeg visste liksom, så var det det, og så er det liksom bare, ja, ja, liksom du vet stort sett at du har liksom ganske mye annet også. Og jeg tenkte, dette går bare ikke. Men så snudde jeg rundt på det, så tenkte jeg, nå skal det bli spennende å se hvordan Jesus har tenkt å ordne det her. For nå fikk jeg virkelig muligheten til å imponere meg. For dette så jeg som totalt umulig. Og det var, ja, jammen var det djupt, altså, jeg kjente nesten depresjonen kom snikende, og så jeg bare kjente den, ah, motløsheten, sånn bare. Men så tenkte jeg, nei, fatt da et annet sinn. Jeg måtte kjempe litt for det, det var ikke bare sånn fort. Jeg måtte kjempe litt. Jeg måtte synge noen lovsanger. Det er særlig en, da, for dere yngre, dere vet sikkert, det er en som heter I'm no longer a slave for fear. Jeg er ikke lenger en slave av frykt. Og den, skal jeg si, den gikk på anlegg, altså. Og jeg tenkte, nei, frykt ikke. Fatt da et annet sinn, fatt et annet sinn, fatt et annet sinn. Og så tok det ikke lange tida. Så plutselig, så dukker det opp noe på sidelinja, hvor en sier at, vet du hva, jeg kan fikse bilen deres. Jeg kan ordne det. Og så var det akkurat innenfor det som vi hadde spart opp til bil. Akkurat innenfor. Gud bare løste det sånn. Og enda var det faktisk litt igjen på kontoen. Men det er ikke det at liksom på en måte jeg skal begynne å snakke om min økonomi, det er ikke det jeg snakker om, men det har noe med tankegangen. Tankegangen. Tal til fjellet. Tal til det. Og våg
og grav enda litt djupere når du kjenner jeg har ikke mer igjen, jeg har ikke mer krefter nå, jeg kjempet så mye, jeg orker ikke mer, jeg klarer ikke mer. Det ikke mer her, Gud, jeg klarer ikke å be en gang, det bare et sukk, det så vidt det litt klunk ifra hjertet mitt. Men det noe med at når du da går så dypt, at du henter den siste reserven, så klarer du å gå akkurat det siste. Og da kommer Herren. Han kommer aldri for sent. Vi kan ikke leve livet vårt på overflata lenger. Vi kan ikke leve på gamle bønner og på måten. Vi må leve et liv der vi roper til Gud. Der vi roper til Herren. Dypt ifra vårt innerste menneske. Hvor vi kjenner nøden igjen. Det ikke populært å ha nød heller nå. Men det nød i hans hjerte. Og han nød for mennesker. Han nød i bønnekampen. Han nød for andre situasjon og egen situasjon. Han nød for menighetene. Og se, jeg kunne se for meg det bildet når hun kom med det bildet med den bekken. Og med de to bekkene først som da samlet seg. Og så denne elva som bare graver seg djupt og godt ned. Og hvordan ting vokser til. Og hvordan det sprer seg ut i daler og små strøk. Det ikke lenge siden vi var i Grattangen. Og hvordan Gud bare berørte Grattangen. Så enkelt som pittelitte sted. Og nedfor Grattangen, hvor det hen? Det et sted? Å ja! Jesus kjenner hver eneste lille bygd, og hver eneste lille bygd, og han har tenkt å spre sitt ord og sin kraft over hele Norge. Og jeg har sagt det på Nasjonal TV, på Visjon Norge, jeg har sagt, jeg skal ha Norge. Vi skal ha Norge. Vi skal ikke importere en eller annen amerikansk predikant. Halleluja for dem, det flott med dem. Men det ikke de som skal ha ansvaret for å vinne vårt land. Det vi som født her, som plassert her, og de som Gud har ført inn i landet, som bor her, av våre nye landsmenn, som har hjerte for dette landet. Det vårt ansvar. Å reise oss opp på vardene, og reise oss opp og tenne faklene, og brenne for Kristus, sånn at hele Norge blir satt totalt i brand. Slutt med overfladiske bønner. Slutt med overfladiske sanger. Begynn å tenke over hva du synger. Fatt av et annet sinn. For det går dypt og dypt. Jeg skal avslutte egentlig, kjenner jeg, for jeg vet ikke helt hvor jeg ender hen, men jeg bare ble minnet på det nå. De sier at man har ikke lov å være personlig, men altså, dere kjenner meg, jeg er stort sett personlig på det meste. Fordi min tro er personlig. Men Jesus er personlig. Han er veldig praktisk, han er veldig tett på, og jeg føler at når jeg deler det jeg opplever, så blir det ikke bare teori, da blir det noe håndfast. Noen av dere har fått med dere det at svigerfar døde denne uka, på onsdag, etter lang tids sykdom. Det har vært et par uker hvor han har kjempet, og det har vært tungt, og mannen min er enebarn. Men Jesus, han er så stor, han har holdt oss og bært oss gjennom dette her. Men min svigerfar var ikke en troende. Han var en sånn som bare, så fort vi prøvde å snakke om det, så bare, nei, han mente vi var helt kokelig ko, altså. Og til og med vi talte i tunger og alt mulig, vi var jo helt gale. Men innimellom så fikk jeg en og annen samtale, og min svigerfar, han var ganske syk, han var også ganske dement på slutten, så vi fikk ikke de dype samtalene sånn, men innimellom så blinte han til. Men jeg fikk liksom aldri snakket med ham, Jesus. Og du vet at når du ser timeglasset renner ut, og du tenker, Jesus, jeg kan jo ikke slippe ham nå. Det går ikke an å slippe ham nå. For tenk om... For jeg snakket med en ufrelse, han har bare så lite sidespor. Han sa det at liksom, ja, dere tror jo på alt dette her. Ja, jeg tror på alt, sa jeg. Jeg tror på helvete også. Ja, det gjør jeg faktisk. Jeg tror på Bibelen. Jeg tror faktisk det to utganger. Og jeg tror på himmelen, og jeg tror på helvete. Og jeg vil ikke se min svigerfar i feil retning. Men i hvert fall så opplever jeg det at tida går, og jeg kjenner ikke sånn stress, men jeg kjenner at, vet du hva, at Herre, jeg må nå ham før vi mister. Og
Og så våkner jeg her en morgen, tirsdags morgen, så våkner jeg og kjenner at jeg... Nå må jeg dra. Nå må jeg reise. Jeg reiser til han. Og han delvis bevisst og ikke... Altså, han kunne ikke snakke eller noe som helst. Og så får jeg lov til... For jeg, han, altså, protesterer kunne han, selv om han ikke... Altså, en veldig stam mann. Men så får jeg lov til å snakke med han om Jesus, og han protesterer ikke. Og jeg spør, kan jeg få lov å be? Han protesterer ikke. Så jeg legger hendene på ham, og så ber jeg. Og så, ja. Men i hvert fall, det jeg opplever er at midt i alt det her, så er det noe dypt inne i ham. Og noe dypt inne i meg, som svigerdatter, ved at jeg har med Jesus inn i rommet. Så er det noe dypt inne i meg, som berører noe dypt inne i ham. Som gjør at jeg ser at han blir helt fredelig i ansiktet sitt. Han roer seg helt ned, rynker i panna, forsvinner. Han får et helt annet drag. Han får fred med Gud, tror jeg. Jeg opplevde det sånn. For selv da jeg ikke fikk kontakt med han på det nivå, så fikk jeg kontakt på dypet. Der hjertet hans er, der hånden hans er. Og det er noe med det at vi må møte hverandre på dypet, på et eller annet. Vi må aldri gi oss. Vi må aldri gi oss. Jesus vil gi oss de mulighetene hvis vi bare slipper løs det som er her inne. Ja, det er jo umulig, så han svarte. Han sa jo ikke ja, vi ba ikke frelsesbønn, vi hadde ikke. Ja, vet du hva, jeg kunne bare kjenne i dypet av mitt hjerte. At min ånd sier ja. Så vi har jo bestilt det som skal opp på årebuketten, så vil det stå på gjensyn. For jeg vet at dyp kalte på dyp. Jesus er så mektig at han går inn i den dypeste sykdom, i den dypeste sorg, i den dypeste fortvilelse, i den dypeste depresjon, hvor som helst. Og David, han opplevde at når han var i det dypeste av det dypeste, så kunne han si, du hørte mine rop, og du dro meg opp av det dype gjørme, og du satte mine føtter på fjell. Klippen Jesus. Jesus, takk for at du utfordrer oss til å tenke utenfor boksen. Takk, Jesus, for at alt er mulig for den som tror. Takk, Jesus, at når vi slipper tak i vår kontroll, så får du lov å ta oss med ut der hvor vi ikke har bakkekontakt lenger. Der hvor vi ikke har kontrollen selv. Jesus, jeg ber om at du skal føre mine nådesøsken og meg ut dit, igjen og igjen og igjen og igjen. Hellige Ånd, ta oss med inn i hjertet til far. Inn i hjertet, der alt er. Jeg ber her om at du skal hjelpe oss å bare åpne opp våre hjerter og glemme tanker og sinn og alt vi kjenner. Og la deg få lov å gjøre akkurat hva du vil. Jeg ber for min egen del at jeg må aldri begrense deg. Hjelp oss, Herre, til aldri å sette grenser for noe som helst. Men til å kaste våre garn ut på dypere vann. For nå, Herre, ønsker vi resultater. Vi ønsker ikke teori. Vi ønsker at du skal stadfeste ditt ord. Mer og mer og mer midt i blant oss. Takk for at du rørte ved så mange av oss i går. Takk at i dag... så ønsker du å føre oss enda lenger ut. Ikke bare vasse, men helt ut. Og ikke bare på overflata, men dypt ned. Helja, overta møtet fullstendig. Overta. Kommer ditt nærvær. Kommer ditt nærvær.